Altså, hvis jeg så det. Er det viktig å holde seg i form når man driver med raljering? At det er viktig! Det er like viktig som å ikke dyppe en bajonett. Jeg håper det. Nå går det ikke med. Den sitter jo fint på deg, den. Ja, den sitter fint på deg, den. Sitter fint på meg? Den sitter like fint på meg som en One Piece sitter på en utsultet Auschwitz-jøde! Ok, Tyholt. Da er det din tur. Er du klar? Jeg er like klar som øynene til Kåre Willoch er våte! Ok, det var en mann i bakgrunnen der. Vi må ta en... mann i bakgrunnen. Første tagning, og vær så god. Yeah, I guess I podcasted those guys in late 2008. Can I take your picture? Oh, that's a great shot. That's a great shot. I should send it to you. What's your address? May I take one last picture? Yes. Yeah. Yes. Thank you. Bye. Thank you. Kjempefin. Får du ikke fyrball? Hva sa du for noe, reporter? Hva synes du om at radioresepsjonen nå tar en pause fra fjernsynsproduksjonen? Hva er det du sier for noe, da? Ah, shit i mann! Shit i mann! Shit bra? Ja, sånn bra. Sommer, mosemar, mose. Masse mer. Mi, chatan, miran. Hva heter din datter? Hun heter Lucifer. Oi, sånn. Etter Satan selv da, eller? Satan, Shaitan, Sapan. Kjært barn har mange navn. Kjært, sier du? Ja, faktisk. Satan var kjærere enn du trodde. Han er ikke noen ond djevel. Han er bare den motsatte av Gud, og det betyr ikke nødvendigvis at han er ond. Hva syns far til barnet om radioresepsjonen? Det vet jeg ikke. Han har ikke sett siden 2008. Ok. Men ungen er bare et halvt år gammel, og det kan jeg forklare en annen gang. Har du ikke lest Lucifers evangelium? Atom Egeland! Nei, men jeg har hørt lydboken. Det gjelder dessverre ikke. Man må lese den for at det skal gjelde som du lest, ellers har du bare hørt den. Jeg hilser til Tom Egeland. Ja, det kan du gjøre. Hei, Tom! Hva synes du om at radioresepsjonen nå gir seg på TV? Bolle! Bolle bare, holde ikke må nå da, bolle bolle. Bolle bolle, momoe. Momoe, le bobo, momoe. Må du bare ikke lomme inn kolde leker. Olle bolle, og kom bolle med leker inn kolde leker. Jeg hører ikke på radio, jeg ser bare på TV. Området ikke interessert radio. Du har ikke radio, heller? Nei, har jeg ikke. Men TV har du. Så fjernsynet er et skruva på sittendes medium. Men hører du hva de sier på TV, da? Hva sa du? Hører du hva de sier på TV? Det er for billig. Hva er din favoritt jazzartist? Ikke. Hva sa du? Sett meg ikke der, hører min favorittartist. Har du alle platene til Chet Baker? Nei, jeg sa. Hvorfor ikke det? Som sagt, vi strømmepasienter hører veldig dårlig, så jeg foretrekker å se Chet Baker på TV. Så du har sikkert masse live-DVD-er og sånne ting, da? Massevis av live-DVD-er.
kan jeg bare si. Så episode 8 er din absolutte favoritt? Nei. Episode 12 er min favoritt. Hva var det med episode 12 som var så bra? Ja, hva var det med episode 12 som var så bra? Yeah. Nei. Nei. Hvorfor ikke det? Du er sånn som liker de Marx-brødrene og sånn, er du ikke det? Det er min form for humor. Marx-brødrene. Jeg så de en gang på Sørlandssenteret for mange år siden. Veldig mange år siden. Moro, moro. Ren moro. De har vært i Norge flere ganger, har du ikke? Nei, bare en gang har de vært i Norge. På Sørlandssenteret. Sørlandssenteret. Jeg satt der på hua. Rett på hua, rett på berget. Og lo, og lo, og lo. For en gjeng. Ja, for dette var en slags sommerforestilling? Nei, det var vinterforestilling faktisk på Sørlandssenteret. Takk for i dag. Hva synes du om at Radioresepsjonen nå gir seg på TV denne omgang? Ja, det tror jeg er like greit for alle parter. Men du har fulgt med på programmet? Jeg har med stor glede fulgt med på. De anmelder ikke, men vi har... Kan ikke bare fortsette? Er du glad for testen? To sekunder. De velger å ikke anmelde, men vi har tatt personale. Det er din... Herregud, tusen takk, ironisk! Vær så god, ironisk. Du, nå er det nok... Det er noen som faen.